Ja, da sitter vi i stua hos Harald Gunneng, og vi skal snakke litt om tømmeroverføringene på Otta fra østre til vestre, for det er jo alltid den veien tømmeret har gått, og det har vært flere måter. Og en av Harald har riktignok jobba i fløtinga i mange år, men det er én grunn til at vi har velger å snakke med han, og det er at han er faktisk født og vokst opp ved kanalene, eller ikke ved kanalanleggene, men ved overføringsanleggene, får vi vel si, der ute. Så det er grunnen til at vi sitter her nå. Og da vi har vi lyst til å spørre, du har aldri jobba sjøl ved overføringa på Otta, eller? Jesper. Du har jobba ved Jøsbubanen? Ja, Ja, riktig. to sesonger der, ja. Ja. Lasta på bilen der, ja. Altså du, ja, så du sa, var ved krana da, altså? Ja, svogeren min kjørte krana, og så ja, han Ivar Iversen kjørte jo krana, og Han så var kranfører, var ja. jeg hjelpemann der Ja, riktig. i 2 år, da. Ja. Det er det jeg Og så var faren min og tok imot bontar når de var kjørt over og til Otta i Vika, da. Ja, og det, da snakker vi om biltransport. Nå snakker vi om biltransport. Ja, vi kjørte ca. rundt en 50 lass per dag der med den ene bilen, da. Og brutter'n min, han kjørte bilen de åra som jeg jobba der. Ja. Ja. Men det, ja, det var en, hvem av brødrene var det? Det var Helge. Ja, det var en Helge som kjørte bilen, ja. Ja. Gikk det bare én bil, eller gikk det to? Først gikk det to, men vi kjørte nesten like mye på én, så da ble det én, da. Ja, for du måtte vente litt og sånn, for de gikk ikke til å møte hverandre. Men ja, de hadde møteplasser som de møtte da hverandre. Hadde møteplasser, ja. Så det, i hvert fall tok det ikke mer enn et kvarter å kjøre den bonden over og tilbake igjen, så vidt Nei, jeg vet. Ja. Og da var det snakk om å løfte opp bilbunter som lå i Storallé, så de ble ikke lessa om noe, eller ble det lessa om noe? Nei, løfta dem opp, og så stramma opp vaierne, som blir litt mindre, og så la vi dem på bilen. Og den bilen, den jeg kjørte over da, og det var så fint anlegg, som behøvde ikke å stoppe for å slippe bunten i Botnevika, altså. De kunne kjøre hvis de ville, men det gjorde de jo ikke, men det var veldig automatisert, det greiene der. Ja. Ja. Og 50 lass kjørte vi, var helt oppe i 80 lass om dagen med den ene bilen, da. Med én bil, ja. Men da kjørte vi spesielt lette bunter. Ja, riktig. For Nei. Det ble over... Da de begynte med overkjøringa, det var i 49, tror jeg, på Jøsbobanen. Ja. For det at det kom så mye tømmer fra Sverige, så de greide ikke det med moser på Skinnavikjenne og ta det over der. På overføringa der, nei. Nei. Nei, jeg husker jo fra jeg var guttunge, så kjørte vi noen bil ut til Jøsby, og vi var litt redd for å møte den bilen med de bontene på. Så vi stoppa, og så venta vi helt til den bilen hadde kommet, og så ga seg mot Jøsby, for da kjørte baken, for det var jo helt kurant. Ja. For de var så glatte, vet du, så lå de løse oppi mellom stakene, så det var litt farlig å bremse opp, så det gikk ikke. Nei. Så de måtte bare kjøre. Vi kunne ikke møte den transporten på veien. Det var bare å vente til vi kunne ligge bak bilen mer, for det var jo ikke langt over, men vi turte ikke kjøre men, for å møte en sånn. Det var fullt lovlig å kjøre på veien hvis de passa på så de kjørte etter bilen. Ja. Så det var ikke noe problem, det. Nei. Nei. Og da de fikk disse her bontene fra Storallé over i Botnevika, så ble det lagt ut der. Og så var det en liten båt som kjørte det tømmeret gjennom bru. Det går i bru ved Sundsbrua der. Ja, og, så de store slepebåtene henta han til bontar inne i Botnevika der? Du måtte dra dem utafor riksveien, kan du si? Det gikk bare to bredder gjennom der ved brua. Ja, da. Riktig. Så da var det en mann som kjørte ut og la ut en flåte på, i den Nordære Ottarvika. Ottarvika, ja. Så kom det slepebåter og henta der, ja. Men over og til Skinnavikjenne og overfarten der, så da begynner vi østre Ottar, f.eks. Da var det to traller som gikk hver sin vei, da. Og så rev de jo moser nede i Storallé, da. Ja, for nå snakker vi om overføringa i Skinnabukjenna. Ja. For der ble tømmerbontene i Storallé løst opp i løse stokker igjen, for å si det sånn. Ja, og da fløt de, og så kom de med to traller, da. Ene gikk opp, og den andre ned. Og da var det i hvert fall to mann som stakk på. Så det lå en flåte med tømmer. Og når disse her trallene gikk ned i vannet, så
Og de kjørte opp igjen, så hadde disse her som, da de døtta stokkene lenger fram imot land. Og da, når trallet gikk opp, så tok de med seg tømmeret. Ja, for den hadde noen taggete kammer som, som dro tømmeret med seg. Den. Ja, det var nok det, for det var sløpt tømmeret av, vet du. Ja. Så gikk det opp til, det der maskinhuset som de kjørte, for der hadde de en dampmaskin som dro den da. Ja. Men, og da hadde de en automatisk utløsning, så det, når tralla kom dit, så bare gikk hun på skrå, så reste tømmer og alt. Ja, så da velta det til siden, og så ut i også, den dammen der oppe. Ja, og der hadde de lense rundt, som det, da fortsetter de å kjøre tømmer en jante stående oppi der, til de fikk den der tømmerbommen full. Og da var det en pram som dro den tømmerbommen opp i skinnabekjennet. Og dro helt over også da, eller? Nei, nei, for det, nå ligger den fram der nede, ser du. Ja, riktig. Den kom på slutta. Ja. Det var en Asbjørn Gunning som var fast der. Han brukte sånn kjåreke, men så fikk han den som ligger der nede. Ja. Og da kjørte han med maskin da. Over, så det var jo en lettelse. Overkjennig, ja. Og det var en skikkelig lettelse for han, vet du. Ja, for det bedratt det da før der. Ja, med eke. Med eke, ja. Og så huket han seg tak i Holmberg. Og brukte sånt spill med vajer på og sveiva det over. Og så kom de i, så var det enda en kanal som tømmeren måtte ned i. Og da måtte den jo smales inn da. Ja, inn i kanalen på vest ja, mot deg. Ja, og så da ble det dratt ned til, da var det en kjørat som gikk ifra Skinnøvekjennen, så ned i Eimarsjøen. Ja. Og der ble, så det en og døtta på den kjøraten, og så var det en dame som satt i Litabu, som fikk antall stokker. Ja, og tella stokker. Ja, for jeg, da jeg var yngre, så fikk jeg lov å jobbe der, og da hadde jeg så løst å døtte på. Og da var jeg så nøyaktig med den tellingen, for jeg visste at hvis ikke det var nøyaktig, så fikk jeg sparken der. Men da bytta de jobben. Den som jeg skulle være i Elstad, han kanskje var lenger oppe, men jeg fikk alltid lov å døtte på, og så bytta de seg inn imellom. Ja. Og det var det morsomme. Og da måtte jeg passe på. Jeg var så redd at jeg ikke skulle greie å telle, men det gikk bra. Og da måtte det legges, for da var det en kjørat lenger nede, som tømret skulle tå. Og da måtte jeg legge så det passet med avrullinga. Ja, ja. For det var en stor rampe som, det var en 3 mosers lengder på den rampa. Ja, riktig. Og da måtte jeg la av sånn som de fikk ut av dit jeg skulle da. Ja. Det visste jeg om. Ja, for en ser jo fremdeles i dag, så ser en jo resten etter det anlegget på, som der den gikk ut i. Ja, og der også var det en dampmaskin som dro den der. Så det var det der også, ja. Ja. Kjøraten og de trallene. Ja. Men hvis vi går lenger tilbake, så, ja, hvis vi starter helt langt tilbake, så var jo transporten over faktisk med hest, for det har jo vært veldig lenge det har vært transportert over der. Og disse kjøratene som vi snakker om med dampmaskiner, de ble vel også dratt faktisk med hest, hvis vi går ganske langt tilbake i tid. Ja, antagelig med okser også, antagelig. Det kan også hende. Ja. Men vi snakket jo om overkjøring av en bil, men der ute så var jo heller ikke det det første, for der er det vel faktisk også vært en jernbane. Ja da, det var før bilen kom det. Ja. Så den jernbanen var vel før de kom i gang i Skinnøvekjennen og den veien. Så der ble tatt opp da i, ja, skulle tro den 36-37, eller så ble skinnene tatt vekk, ja. For da ble det bygget vei i stedet og gått over til bil. Ja, ja. Men jeg husker skinnene lå der, men da, det var også en spesiell anordning, for da hadde de 2 dampmaskiner. Den ene dampmaskinen dro den opp på høyda, for det var jo... Ja, det er jo, hvis vi tenker på Skinnøvekjennen og der overføringen er der nord, så er det jo ganske flatt over, men det er jo slett ikke flatt mellom Jøsbu og Botten. Nei. Det er jo betydelig høyde der. På toppen der så sto det dampmaskinen der og dro tralla opp. Og så når tralla gikk ned, så hjelpa den andre tralla å dra den fra ljusbåt. Så du brukte fallvekt til å trekke på den motsatte, ja. Og så når dere tømmeret skulle tå, så kjørte de imot en rampe, og så bare gikk det torsjær da, når det bråstoppet.
Ja vel, så det er rett og slett bråstoppet da, som tømmeret er ute i. Ja, nede ved båten. Ja, riktig. Det var tømmeren som det gikk ned i da. Ja. Så lå det vel, da vet jeg ikke, da kubet dem vel på gammelt vis da, nede i Botnevika. Ja, du måtte jo bruke en mosemaskin der da, rett og slett. Nei, de hadde vel til det. Nei, de hadde til det heller da, for de måtte kubet sammen, ja. Ja, jeg mener det. Ja.